I dag er det fredag 17. juni, og endelig kan jeg begynne å gå litt turer igjen. Det har vært noen stille dager på grunn av behandling av føttene. Men jeg var hos naprapaten i går, og nå har jeg fått lov å begynne å gå igjen. Og ta litt pent i starten. Så i dag er jeg ute sammen med Tara, som også synes det var veldig deilig å begynne å gå turer igjen, selv om vi har gått turer, men mest i nærområdet. Og så har vi gått noen lange, fine turer sammen med Gry. Hvordan sitter du der, Tara? Hvordan sitter du der? Ja, hvordan sitter du der? Ja. I dag er det fint sommervær. Det er begynt å sky litt over. Og i kveld skal det komme litt regn. Men foreløpig er det fin temperatur. Tørt og fint. Litt mørkt her inne i skogen. Nå har jeg akkurat passert Evensmåsan. Var på vei oppover mot litt oppover i bakken her, på baksiden av Grønnelyhytta. For en liten stigning nå etter hvert. Her sitter vi og koser oss på et lite utsiktspunkt på vei oppover mot Puttåsen. Her er det fin utsikt nedover mot Oslo og oppover i Groruddalen. Nå har vi gått et stykke på stien fra Haukåsen og innover, og skal etter hvert på stien nedover mot Lutvann. Stille og rolig oppe i skogen i dag, og her koser vi oss både Tara og jeg. Det var et par mennesker borte ved Haukåsen, ellers er det ikke mange å møte på ute i skogen. Sant her, vi går. Nå har vi passert Lutvann,
har gått innover mot Grønlyhytta og satt av nedover mot Lindeberg. Her tror jeg ikke jeg har gått før. Fint område. Ikke så langt fra bebyggelsen, tenker jeg. Her da. Ja. Ser du noe? Det er spennende. Koser du deg, da? Вот это.